Det er jo ikke sikkert at noen skal utvikle datasystem, men det vi er ute etter her, så se, kunne vurdere vanskeligheten ved å lage datasystem. For hva hender dere sitter i en innkjøpsavdeling i bedrift, i en prosjektgruppe i en bedrift, eller en offentlig organisasjon, og skal se på bruker i. Og så er det sånn teknologifrage, som sånn QR-koden på døren, det at du finner sånn, oi, smart løsning, ny teknologi, og så bruker den nye teknologien til å gi brukerne dine en dårligere løsning enn de hadde. Det er dessverre masse eksempler på det. Store, dyre system som er utviklet, og ikke det her stort og dyrt, men masse system som er utviklet, som egentlig ender opp med å gjøre en dårligere tjeneste enn det du hadde før, med det tidligere systemet. Det sier at teknologi er viktig, men du skal ikke bruke teknologi til folk dårligere til du skal gi teknologi til folk bedre. Her skal vi snakke noe som er viktig, nivået av formalisering. Det er ikke slik at ting er formalisert eller ikke formalisert, men det kan være formalisert også på forskjellige nivåer. Dette skal bli forståelig underveis. Men still spørsmål hvis dere har det, og så har dere eksempler på anvendelser vi skal diskutere, så vil det være super. Ok, oppgaven må være formalisert for at vi skal bruke en datamaskin, entydig beskrevet. Vi vet jo at den maskinen der, innerst inne, kjører sånne enkle setninger som multiplisere og add og store og load. Og oppgaven må egentlig kunne beskrives ned på det nivået, ellers kan ikke du kjøre den på en datamaskin. Men du kan formalisere på mange nivåer. Her har vi bokreferanse, og den er formalisert som tegn, det er bare en tekst. Her er et annet eksempel, det er samme boken, men vi ser at her starter man med forfatteren, så kommer årstallet, her starter man med titlen, sånn, så kommer forfatteren, og så sier man årstallet her. Så problemet er at vi kan søke denne teksten, men det kan hende vi får problemer i samme teksten gitt på den måten. For et menneske er den like informativ som den. Den er like informativ som den. Det er et fett. Altså, indekssystemet. Men skal vi gjøre det her med en datamaskin, så vil de to forskjellige formatene skape problemer. For det datamaskinen ser på det her som tekster, og ikke ut fra den forståelsen vi mennesker har. Sånn. Vi forstår at dette titelen, vi forstår at dette forfatteren, vi forstår at dette årstallet. Vi kan forsøke å programmere den forståelsen inn til datamaskinen, men det er vanskelig. Men vi kan formalisere på høyere nivå. Vi beskriver hvert dataelement. For eksempel kan vi skrive forfatter kolon, årstall kolon. Da blir det greit. Da kan datamaskinen lete ut årstall, og så finner han årstallet bak. Så med en sånn standardisert form, da kan vi bruke dataene også for datamaskinen. Mer enn å bare vise dem. Så jo høyere formaliseringsnivå vi har, jo flere, kjappere og sikrere operasjoner kan vi utføre. Det er bagatell å hente frem årstallet om det står i en egen felt, men det kan være vanskeligere om en del av testen. Vi kan selvfølgelig plukke ut fire siffre tall, men det kan hende et årstall oppgitt som en dato, for da vil det ikke være fire siffre. Men det kan også hende at det er 2012 sider i dokumentet, og da får vi problem at sidetall og årstall begynner å se like på hverandre. Så formalisering, sånn som her, er viktig. Tegninger har vi også sånt formaliseringsnivå. I bunn og grunn så kan en tegning lages som pixels. Og her har jeg brukt 1 byte, 8 binære siffer på hver farge. Rød, grønn, blå, og summerer vi det opp, og det blir grå. Den pikselen her er grå på skjermen i posisjon XY. I virkeligheten som det står her, så bruker vi 3 byte per farge. Da får vi flere fargenivåer. Dette er laveste mulig nå. Det er formalisert. Hver tegning, bildet, er formalisert som et antall piksler. Her.
Så det kan være for eksempel 1600 bortover og 1200 oppover. Da har vi noen millioner piksler, og hver piksel er beskrevet her med en byte, men i dag er det stort sett 3 byte du bruker på hver. Og da har vi en formalisert beskrivelse av innhold i hver piksel. Men det her gir veldig stor fleksibilitet, bilder og tegninger. Vi kan begynne rett i en piksel, vi kan si at nei, den lille punktet her skal ha en annen farge. Vi gjør litt det når vi lager turbøker. Kan det hende at jeg ikke klarer å ta bildet uten å få med en ledning. Jeg tar et bilde av et eller annet, og så kommer det en kraftledning der. Hva gjør jeg da? Det kan hende at kraftledningen er viktig for å vise hvor du er. Hvis ikke det, tar jeg viskeren vekk etter. Det er veldig enkelt i Photoshop. Helt bildet uten kraftledning. Ja, det er litt viktig, for når jeg tar Trondheimsboken, så tok jeg et utsiktsbilde omfor Estestadmarken og omfor Trondheim. Og jeg gikk jo selvfølgelig kraftledningen rett forbi utsikten. Og så skrev jeg i teksten, her har jeg fjernet kraftledningen, det burde jeg gjøre også i virkeligheten. Og så tok NRK det opp, sånn, ok, fiksing av bildet, men vi hadde jo skrevet at vi fikste det. Så ringte de Statskraft. Nei, vi skulle legge en ny kraftlinje i Estermarken, og det var jo en idé å legge den bak den haugen i stedet for forhold. Så det kan jo hende at det var trolig og rett i fjente. Så Photoshop er liksom det som er like. Vi gjør jo andre ting også da. Men det som disse eiendomsmeglene sier, sant? Alle utsiktsbilder som eiendomsmeglene har, det er fint vær. Det er til og med det samme skyene på alle bildene de har også. Vi er litt lurer enn det. Vi har tatt bilder av mange forskjellige skyer, så vi har litt forskjellige utfordringer. Men det hender at du har et godt og trist bilde, så løfter du opp og legger på en himmel i bakgrunnen. Det kan du gjøre fordi du redigerer på tegnivå. Du kan zoome inn og endre på en eneste piksel i denne der bildet ditt. Med stor oppløsning. Hvis du vil. For å gjøre det helt nøyaktig. Og de som er gode, de gjør akkurat det. De begynner å redusere enkelt. Så gir stor fleksibilitet. Lagringsformen krever mye plass. Ikke problem i dag. Du må redigere på pikselnivå. Eksempler på sånne program er Paint og Photoshop. Det ser jeg i Paint som er det dummeste programmet av alle. Vi har til det greit med noen dumme program, for det her er ikke noe dumme ting. Hvis jeg tegner en linje Paint, og det ligger i Microsoft. Etter jeg har tegnet en linje, så kan jeg ikke fjerne den. Jeg kan ikke peke på linjen som ikke er delete. Jeg kan ikke flytte linjen. Det jeg kan gjøre er å viske. Men ulempe med det er jo at da visker jeg ting i omgivelsen. Stor fleksibilitet. Men litt begrenset. Vi skal vente litt med Photoshop. Høynivå. Tegninger laget som objekter. Hvor er det sånn? I Word. Hvis vi tegner Word, lager det sånn. Tegner vi i tegneform, autopokad, kartier og så videre som du skriver bruker, tegnes sånn. Linjen her er representert med startkoordinaten x1, snuttkoordinaten x2, y2. Og så vet du at det er en rett linje mellom. Og den linjen kan ha egenskaper. Tykkelse, stippling, farge og så videre. Til og med du kan bestemme hva slags avrundinger skal gjøre. Hva er fordelen med det her? Jo, nå kan jeg klikke på linjen og lytte. Jeg kan si nei, jeg vil den skal være grønn i stedet for blå. Jeg kan gjøre tykkere og tynnere. Hva som skjer bak kulissene? Jo, det som skjer bak kulissene er litt avansert egentlig. Fordi at denne linjen, den vi får lov til gjenskapet her, den skal da reflekteres på skjermen. Det er ikke mye som skjermen, men vi skal tenke på det lager som skjermen bruker. For skjermen har et lager, og så viser han det som er i lager. Vi kan ikke sende x1, y1, x2, y2 til skjermen. I hvert fall ikke de fleste skjermen. Vi må rastrere den linjen. Vi må tegne den. Så vi tegner den som en punkt under her, på piksler, og skrå en av. I virkeligheten så er det et tegneprogram også som gjør det her. Noen avanserte skjermer kan også gjøre det.
Men I får beskjed, at du kommer ind i linje fra x'en i en, den positionen til den positionen, og så hegner de den linjen som piksler. Og så viser de skjermen. Hver 24. sekund, altså 24 ganger sekunder, og mer på avanserte skjermer, så vises innholdet de lager på skjermen. Hvis vi flytter linjen, eller kanskje gjør den, ja, vi gjør den ikke før. Hva skjer da? Jo, da blankes det lager her, og linjen tegnes inn på nytt igjen. Da med nye egenskaper. Men det her er jo så, man bare gjør sånn. For vi ser at PowerPoint har de samme egenskaper. Den linjen blir tegnet 24 ganger i sekunden, mer på den skjermen her, på den bedre skjermen. Om igjen, om igjen, om igjen. Så hver endring jeg gjør, vil linjen bli tegnet på nytt igjen inne i skjermlaget, og så viser den. Så nå kan jeg gjøre 1000 ting med den linjen, sant? Jeg kan endre egenskaper og sånt. Så her har vi høynivå beskrivelse. Så linjen representeres med koordinatene til endepunktene. Det er et effektiv lagring. Hele linjen er laget med fire tall. X, Y, X, Y, Y, fire posisjoner. Og selvfølgelig egenskapene. En liste av egenskaper. Enkel redigering. Vi kan peke på å flytte. Men så må linjen gjengis på skjermen. Den rastreringen eller rendering. Det finnes altså en rutine som starter her og lager punkter bortover langs den linjen. På skjermen kan ikke vi tegne linjer. No deal, vi kan bare tegne punkter. Hvis man ser nøye nok her, så ser man at linjen er litt sånn rå i kantene. For det er fordi at annet var punkt. Så hvis vi hadde forstørret linjen her, så ville vi sett noe sånt. Den er fargelagt. Ikke den pikselen. Kanskje er den fargelagt og den fargelagt. Så det blir fortsatt en hakkete linje. Kanskje kan det hende at vi fargelegger den med litt svakere farge. Sånn anti-aliasing for å gjøre det der hakket litt mindre åpenbart. Så den skjermen her kan kun tegne punkter. Den PC-en kan kun tegne punkter. Så å si alt vi bruker av skjermen da kan kun tegne punkter. Men det vi gjør er at vi tar de geometriske objektene, linjer, sirkler og så videre på stavet, og så kjører vi en renderingprosess, så gjenskaper vi de som punkter i skjermlageret, og så går skjermen jo hele tiden viser skjermlageret. Og hver gang det er en endring, sletter vi skjermlageret, legger inn på nytt. Og siden dette går fort, effektivt, greit. Tegning i bunn, PowerPoint, AutoCAD, skjer på den borte. Tilbake til Paint igjen. Her er tegningen laget direkte som piksler. Vi har muligheten til å tegne linjer her. Men da skjer det en rendering en gang for alle. Og da, nå er linjen nå representert på skjermen som punkter. Det finnes ikke lenger noen X og Y som beskriver denne linjen. Så etter vi har tegnet linjen, så er det ingen mulighet for å slette eller flytte i Paint. For det er dumt på gang. Men vi kan gjøre hva vi vil, vi kan gå opp lenge, så det er fordel. Og vi kan endre på hver enkelt pixel. Du har viss redigeringsmulighet. Du kan ta undo på siste kommando du gjorde. Det betyr bare at du husker skjermlager kan det se ut før du gjorde den kommandoen. Så tar du undo så går du tilbake til den. Og etter at vi har tegnet, så kan vi endre på det vi har laget. Så du har noen fordeler, men også en del ulemper. Microsoft Word. Alt er representert som geometriske objekter, også disse kurvelinjene, gjerne splankurver. Du kan flytte objekter, fjerne, kan få nye egenskaper. Vi gjør masse til operasjoner her, og alle 2D-3D-tegneprogram bruker denne metoden. For eksempel, ja.
Vi siger, at objektmetoden har højere formaliseringsniveau end pixel. Hvorfor det? Jo, for du kan gøre masse flere operationer. Og du kan gøre operationer på højt niveau som flytlinjen, slettlinjen. På pixelniveau, altså i paint, så kan du kun tegne en pixel eller slette en pixel. Det er AutoCAD. Brukes veldig mye industrien. 2D og 3D. Objektbasert. Og det er også, som moderne tegninger, lagebasert. Her for eksempel innredningen i en lugar. Og der vil skibet ligge i bunn. Og så kan du legge lag på lag med innredning oppå. Og så kan du fjerne lag eller unngå å vise lag og så videre. Så jeg sier du kan ha et lag med elektriske kretser oppå det her igjen. Men det laget kun er interessant for elektrikeren, og ikke for andre. Så moderne tegneprogram som AutoCAD har flere lag. Og det er selvfølgelig objektbasert og høyt nivå. SolidWorks, det er ganske fikst program. Det brukes for å konstruere. Disse møbeltemaene bruker det for å konstruere og vise møbler. Og da har du 3D-objekter her, sånn at det er mekanisk innretning. Så du kan tegne og se hva tingene går inn i hverandre, og så kan du ta ut mål, så kan du produsere det i etterpå. Her har vi åpenbart en elektrisk motor, en tannhjul og så videre. Photoshop. Bruker jeg mye. Det er både pixel- og objektbasert. Vi bruker det nesten bare som pixelbasert. Det vil si vi tar inn et bilde, gjør vi en del endringer. Nesten alltid er det klart at bildet klarer alltid og så får det skjevt. Så du roterer bildet tilbake igjen sånn at det blir beint, og så videre. Så kan du endre på lysforhold, du kan lyse opp svarte partier og dempe lyset på lyse partier, og så videre. Så du kan gjøre tusen ting, du kan endre farge, legge på himmel og ta vekk ledninger og hva som helst. Det er pixel- og objektbasert, for du kan tegne på linjer her, som blir en del av tegningen, men du kan også tegne på linjer i lag som ligger over, så kan du fjerne dette. Så det er et veldig avansert program, og jeg bruker bare en veldig enkel del. Det er flere sånne nivåer, eller layers. Så du kan legge på forskjellige ting. Vi for eksempel legger på teksten, kanskje i de grunnlaget, mens enhver som jobber med Photoshop ute i reklamebyrået vil legge på teksten i et eget lag. Så de har grunnbilder som ligger på lag over, og det vi ser, vi kan tenke at dette blir tegnet på gjennomsiktige skjermer, men vi ser altså summen av alle lag. Og noen av de lagene er objektbasert, slik at du kan flytte og herje med linjer og geometriske objekter. Kanal fikses ikke så godt, og jeg så de her kraftledningene. De er ikke gode her, cirka det også. Så problemet er at før hadde vi at et bilde viste på en måte sannheten. Nå er det ikke sånn lenge. Du kan manipulere virkeligheten gjennom sånne program. Vi har hatt en del eksempler på det. Det var en journalist som presenterte noen bilder fra noen bombing i Israeland i Libanon. Det var for London Times, og fikk sparket, for han hadde lagt på mer skyer fra den eksplosjonen, eller mer røyk, enn det som var i virkeligheten. Så det er klart det blir en grense. Hva gjør du? Gjør du noe bare for å fikse opp kvaliteten på et bilde? Eller endrer du på virkeligheten? Du kan selvfølgelig redigere video på samme måte. Det ser vi jo alle i disse animasjonsfilmene, sant? Vi vet ikke så mange haier når de lager på en tiki. De var nok virtuelle haier. Tekstbehandling, også et godt eksempel på lagnivået. Du kan representere teksten kun på tegnivå. Og Notepad gir den muligheten i aller enkleste versjon, så er teksten representert kun som tegn. Notepad vet altså ikke at dette er en setning. Men han vet ikke at dette er et ord. Og Notepad har ingen idé om ord eller setning. Vi må holde orden på alt det skjer. Skriver vi utover linjen, så stopper han bare å skrive, så må vi selv gå ned på neste linje. Og kan hende ordet blir brutt i. Du kan sette på som wordwrap, men i den enkleste form, så klarer ikke noe på det her.
Det er den dummeste formen. Og av og til trenger vi den. Jeg kopierer tekst fra internett, og så er det så masse sånn layout-informasjon der, så jeg ikke vil ha. Så peister jeg den inn opp her for å bli kvitt alt det, og så tar jeg den på noe. Ja, da er råteksten tilbake til mitt dokument. Du kan bruke det for å renske tekst. Også få vekk virus i teksten og andre ting som du kanskje kan miste den på med. Men veldig ofte er det formatinformasjon du rensker ved. Linker og andre sånne ting. Over Notepad, ta det på Notepad og videre. Da er det bare ren tekst. Ok. Vi kan høyne formaliseringsnivået fra Notepad. Vi kan definere regler for hva som er ord. Nå må vi formalisere. Og hva er et ord som sier Word? Jo, det er en samling bokstaver som er omsluttet av blanke eller sidetegn, komma, punktum, apostrof, spørsmåltegn og så videre. Det er et ord. Sånn er Word definert det. Hvis det står et tall inni ordet, så er det ikke definert som et ord. Setning. Samling av ord avsluttet med punktum. Word bruker det i forbindelse med grammatikkontroll, da må de vite hva setning er. Avsnitt. Det er en samling av setninger med et avsnittsmerke etterpå. Godt tegn på formalisering. Når vi skrev med skrivmaskinen eller med blyant, så hadde vi aldri avsnittsmerker. For hva var et avsnitt? Det var en blank linje. I Word er det konkret et eget tegn som forteller at det er slutten på avsnittet. Du kan for eksempel ha mange blanke linjer i et avsnitt, hvis du vil. Men normalt, når du trykker karaktertøren, så vil du få inn et avsnittsmerke. Men trykker du skiftkarakteren, så får du en blank linje uten avsnittsmerke. Så her trenger de en litt høyere formalisering, men de har forsøkt å hjelpe oss ved at de legger inn avsnittsmerket automatisk. Ok, da kan vi bruke det her for høyere nivå operasjoner. Ord for eksempel, jo, vi kan ha grammatikkontroll. Da slår du opp i ordliste, finnes over det. De passer på at ord ikke kommer på slutten av linjen. Da flyttes automatisk ned på neste linje. For de kan telle opp antall ord i dokumentet vårt. Så når vi har definert ord, så kan vi få gjort en rekke i det jeg vil kalle høynivå-operasjon. Data kan lages som tekst, som vi snakket om. Vi kan foreta ren tekstsøk i de dataene. Problemet er, søker vi etter forlaget Skrepro eller Apple, så vil vi få ut alle tekster der disse bokstavene inngår. Selv om det er et fylkeskremsel, eller selv om det er et Apple som er del av en skolefrokost. Er vi ute etter forlaget eller databedriften, så får vi gjerne mye støy. Altså uinteressant referanse. Det kan vi fikse sånn. Og her har vi tagget. Vi sier at Skrepro er et forlag. Apple er en datamaskin. Skolefrokost består av epler, brød og ost. Det er skolefrokost. Tagging er måten å gjøre på. XML bruker tag for å definere. Og nå er verden blitt mye enklere. Nå kan vi søke på alle forekomster av forlaget Skrepro. Hva så skal søkingen da? Jo, da forventer han at vi skal ta publisher foran, slash publisher bak, og Skrepro imellom. Så hvis vi søker på Skrepro her, så vil han ikke treffe her. Selv om ordet står der, så her er det den boktitlen. Søker vi på computer-appen, så vil han finne den, den, og på den over, for det er ikke computer. Så nå har vi eksplisitt fortalt maskinen, hva hver enkelt tekst står for, og da blir alt som blir enklere. Datatekst. Men vi må gjøre den jobben. Det er en kostnad å forberede data, og gevinsten er at vi kan gjøre så mye mer. I tillegg, dette er en måte å formalisere data på, en annen måte er å sette inn i spesielle kolonner i Excel. Hvis jeg ser en overskrift i Excel som heter årstall, da forventer jeg at det ligger årstall i den kolonnen. Det er like formalisert som det her. For 10 år siden da XML begynte å komme, så vi på den padbedriften jobber med Osøy,
mulighetene for at propellbeskrivelsen kan gis på XML. Og Rolls-Royce sa at vi vil om ett år sende alle våre beskrivelser på XML. Og vi tenkte å standardisere på XML, men så fant vi ut at nei, vi skulle i hvert fall heller standardisere på regneark. Kundene var ikke kjent med XML. Kundene er kjent med regneark. Fordel å beskrive propellbladet i regneark er at for oss er det akkurat like formalisert som vi brukte XML. For vi får alle dataene i riktige kolonner. Men kundene er kjent med regneark, og regneark kan gi de informasjon direkte. Vi kan jobbe med regneark. Så når de er fornøyd med beskrivelsen i regnearket, så sender de regneark til oss, og vi leser den automatisk. For det er formalisert. Og Rolls-Royce kommer jo aldri til noen XML-beskrivelser. Så det er fortsatt noen tider etterpå sender Rolls-Royce propellbeskrivelser på XR-regneark. Så regneark er en måte å overføre data formalisert på. Og har mange fordeler som XML ikke har. Men XML også går i mange sammenheng. Fordel med regneark er at brukerne i vårt tilfelle ikke har. Når vi skal søke, så har vi et informasjonsbehov. Vi formaliserer det her som et sett søkeord, og så gjør vi søk. Om resultatet avhenger i veldig hvor stor grad godt vi klarer å beskrive det som søkeord. Og i mange tilfeller så går det flott, spesielt fordi at Google og andre har en enormt god teknologi i bakkulissen. Sånn, tenk på den søkeboksen i Google. Vi snakker om geniale brukergrensesnitt, men det er kanskje det mest geniale alt, det er den boksen i Google der det står søk. Enklere kan det ikke gjøres. Det er helt motsatt av sentet de QR-kodene på døren. Her ligger det uendelig med teknologibok. Avansert programvare, store datasenter med millioner av datamaskiner, og vi får tilgang til de, vi skriver et eller annet. Det er imponerende. Hadde dette vært laget av en databehandler, så ville du ha 1000 forskjellige søkefelt. Klikk her for det, klikk for det, hvilke datasenter vil du søke på, osv. Men Google har eliminert alt det der. Det er til og med sånn at det er nesten vanskelig å finne avansert søk. Sist skulle du gjøre et avansert søk, jeg skulle søke bare et .no. Og da måtte jeg søke på Google for hvor avansert søk var. Jeg fant det ikke i menyen. Men dette er genialt, og her er teknologien skjult, brukervennlig system. Og imponerende, og når vi har navn, vi vil vite noe om Grete Knudsen, Jens Stoltenberg, Erna Solberg, Høyre, Venstre, og så videre. Da bruker vi identifikatorer, og så vil Google da prioritere og si, vel, det her er personen som bor i Norge, og nå er det like før valget, og når den personen søker på Venstre, så er det sikkert partiet Venstre vedkommende. Så Google vil hele tiden tune søket ut fra den kontekstinformasjonen. Men ser du så hva andre jeg søker på? Så han som søkte fra Venstre, så fikk han først beskjed om Venstre, det er en retning, og så søkte han videre, og så klikket han på Venstrepartiet. Og da tenker Google, å ja, det er kanskje sånn at de som skriver Venstre ønsker denne linken her, og så prioriterer de den neste gang. Så Google er veldig smart sånn. Hvis du har tagger og sier, alt her kan du søke, øke presisjonen av søket. Hvis du vil vite noe om IB110, så skriver du IB110 i Google, og Google leter hele verden og finner det. Det er jo lettere å finne informasjon om IB110 på Google enn på høyskolesiden. Så langt virker det her veldig bra. Det som av og til er litt problematisk når vi skal søke, det er avstand her til sko. Det er når de søkeord vi bruker også kan bety noe annet. Så Google misforstår søket vårt. Av og til er problemet med help. Jeg har problemet med printing. Og så sier du print help. Sånn. Og da får du masse generelle informasjoner om hva du printer. Men jeg har problemet med printing i VBA. Derfor skriver jeg VBA print. Sånn. Men det er også en sånn standard for å printe i VBA. Men er vi inne i den dypeste informasjonen. Og så får du sånn lettvint informasjon så du aldri kommer i dyp. Det er av og til problemet. Og av og til så har vi søkebehov som kanskje er vanskelig å formalisere som ord, og da har vi et problem. Nivåer i tekstbehandling. Her er vi også nivåer, så vi
På lavest niveau så vi nok til et bokstav. Hva kan vi gjøre da? Jo, vi kan sette inn bokstaver, fjerne bokstaver, legge på nye bokstaver og slette. Så kan vi begynne med å definere ord, setning, avsnitt. Da har vi regler for å identifisere ord, som vi har snakket om. Da kan du sette inn et ord, slette et ord, unngå kappe ord på slutten av linjen, sette inn mellomrom mellom avsnitt. Neste nivå kan vi kalle det leksikale nivået. Da kan vi ordbøker, kan vi gjøre stavekontroll. Nivået over det er syntaktisk, grammatikk. Da kan vi klassifisere ord, og vi kan gjøre en del grammatikkontroll. Vi ser jo at hvor ligger en tekstbehandler i dag, men et eller annet sted her, så vidt inne på grammatikkontroll. De kan selvfølgelig ikke fortelle oss via feilstavet til ord, men de kan fortelle oss at ordet ligger ikke i ordlisten. Og grammatikkontroll vil jo, altså, det er med vilje, og det er en smart vurdering at Word har brukt grønn skrift når de finner feil i grammatikken vår. Grønn er jo vanligvis brukt for å markere ting som er rett. Men det Microsoft sier med den grønne streken, når vi har en feil grammatikk, det kan være en feil her. I de fleste tilfeller er det ikke det, det er bare det at de klarer ikke helt å forstå norske setninger. Så vi lærte jo grammatikk en gang på skolen, sånn at du skal substantiv, verb, predikat, sånn, objekt. Men det er jo veldig mange norske setninger som ikke har det. Leser du gode norske forfattere, så i annenhver setning vil du få feil i grammatikk. Så det er fordi at språket gir oss en frihet. Den friheten kan en skribent bruke, så sant det er mening med det du skriver, så er det på en måte til det. Derfor er grammatikkontroll veldig sånn vag. Den er rimelig bra på engelsk, men ikke særlig god på norsk. Og når jeg sier den er rimelig bra på engelsk, er det litt fordi at på engelsk så gjør jeg dumme feil. Så dumme feil at grammatikkontroll klarer å ta det. Men det er lett å lure grammatikkontroll. Hvis du sier får du feil her. Det skal være A, sånn for det flertall. Men hvis du skriver apples and oranges, comma, serve on a plate, is, går det helt fint. Du bare skjøter en innskuddsetning i mellom, da klarer han ikke forstå setningen. Så grammatikkontroll i Word er svært begrenset. Også stavekontrollen, sånn. I have a red for. Ingenting feil med den, ifølge hverken ordbok eller grammatikkontroll. Hvorfor det? Jo, for far er et ord på engelsk. Settingen er meningsløs, men grammatikkontroll, den er grammatikalsk viktig, og den er leksikalsk viktig. Ok? Så er det meningsnivået, og her som sagt opererer jeg til tekstbehandler helt tatt. Vi kan skrive flotte tekster utenfor en grønn strek eller en rødt felt under, som er komplett meningsløse, sånn som den setningen er. Og så er det på det øverste nivået, det er mer som forskernivå, da begynner man jo, hva mente egentlig Ibsen da han skrev det her? Da begynner man å diskutere meningen med meningen. Vi kan til en viss grad velge formaliseringsnivå når vi bruker en tekstbehandler. Vi kan representere overskrifter som standardstil. Så altså, for å ta et eksempel her. Så du fant på at jeg begynte med liten det, så rett at det stod det. Det er en del ting du kan gjøre når du forstår hva en setning er. Sånn. Og så kan jeg få rette tilbake, og det er litt fint. Dette er
eksempel. Der fikk Øgø, for han ikke fant den i ordlisten. Så gjør jeg den, og så kan jeg si bold. Ovenfor leserne våre, så er dette overskrift. Men Bøl vet ikke at det er en overskrift. Det er ikke særlig dyrt. Jo da, det går helt fint hvis du lager bittesmå notater. Det er ikke noe problem. Men, hvis de notatene begynner å bli på 10-12 sider, så er det et problem at ikke du vet at det er en overskrift. For skriver du masteroppgave eller bacheloroppgave, eller doktorgradsoppgave for mange hundre sider, så vil det gå rent i dass. Da jeg skrev læreboken, den er på 650 sider, så brukte jeg alle de formaliseringsmulighetene som finnes i Word. For ellers ville det blitt bestendig kaos. Da har jeg resultert alle overskrifter som headinger. Heading 1, 2, 3, 4 og sånt, forskjellige nivåer. Hva jeg får med det? Jo, 1. Jeg får en standardisert bruk av overskrifter i en dokument. 2. Word er så snill og passer på at jeg får ikke en overskrift på bunnen av en side. Det rekker sånne typografiske kunnskap som Word har puttet inn i seg. 3. Jeg får automatisk innholdsfortegnelse. Sånn. Og så kan jeg... ja, nei, det skal bli litt for kompleks. Jeg skal ikke ta det. Det ligger mange andre fordeler. Så har vi referanser. For eksempel, du skriver et eller annet sted i boken din. Se kapittel 4. Se figur 3. Se side 232. Skriver du det som vanlig tekst? Helt greit for leseren. Bortsett fra, kanskje du glemte at du satt inn et nytt kapittel etter kapittel 2. Da skulle det egentlig stå kapittel 5 der. Her kan vi Word, nå skal ikke lære dere Word, men her kan vi opprette en cross-reference. Så i stedet for å si kapittel 4 der, så lager jeg en kobling til det kapittelet, som nå tilfeldigvis er nummer 4, og siden det tilfeldigvis er 4, så setter Word inn i 4-tallet. Men hvis jeg putter på et nytt kapittel, så kommer det 5-tallet. Og sletter jeg kapittelet foran, så kommer det 3-tallet. Da slipper jeg å tenke på det flere ganger. Figurer akkurat det samme. Når jeg i min bok sier se figur 2, så er det en dynamisk link, en cross-reference til figur 2. Og du hiver jo inn figurer hele tiden. Så jeg bruker kapitteloverskrifter, stiler for det, stiler for vanlig tekst, stiler for sånne caption under figurer. Alle referanser til figurer er automatiske, så bør du holde orden på dem, sin berg, telle opp og så videre. Og så bruker jeg bookmarks, så gjør det for den indeksen bak i boken generert automatisk. Og så skal vi også ha... vi gjør det enda mer komplisert. Så, hvis jeg husker det. Her har vi kapittel om web, for eksempel. Da skal det stå chapter 3 her, og så skal det stå web der i overskriften på verset. Partalsidene, 2, 4, 6 og så videre, skal det stå kapittelnummer, og oddetalsidene skal det stå titel. Og det kan jeg gjøre automatisk. Men jeg gjør det ikke, for det var så komplisert å få det til, og det klarte aldri i forhold til å stemme 100%. Så jeg endte opp med å gjøre det manuelt. Altså det gjør jeg... Jeg kan si her, så kan jeg si her nede, samme som foregående. Jeg kan si samme som foregående, så gjør det bare en gang per kapittel. Men jeg må tilstå at de lager en manuell. Jeg gjorde det først automatisk, og det virket i 90% av tilfellet, men 10% av kapittelet så var det et eller annet hack. Han tok med layouten på kapitteloverskriften og masse annet. Så jeg ga til slutt opp og gjorde det manuelt. Så det blir en sånn cost-benefit, men man må egentlig tenke på at dokumentene kan bli større. Vi er redigert opp igjen, og av sånne der referanser. Så der er det en klar gevinst av å bruke høyde formaliseringstid. Så
kan selvfølgelig bruge tekstbehandler som en skrivemaskine. Det er helt greit for små dokumenter. Det blir en katastrofe for store. Og da er det egentlig viktig man setter seg ned og lærer seg hva man kan gjøre. Gevinsten er dramatisk i løpet av et langt liv hvis man skal skrive mye. Og kunne bruke tekstbehandler. Kapitteloverskrifter markeres som heading, figurtekst markeres som det, så det en caption, insert, reference, caption. Henvisning til figurtekst markeres som i kryssreferanse, det cross-reference i engelsk versjonen. Indexer markeres som bookmark, referanser gir som fotnoter. Fotnoter kan du bøde på automatisk, det veldig kjekt, for du kan ha fotnoter at bottom of page, eller end of document, eller end of section. I min bok så er det på slutten av hvert kapittel, der hver kapittel en section i boken, en del. Tekstbehandler han har laget automatisk innfortegnelse, indeks, liste over figurer, holder orden på nummerering, alt det her skjer automatisk. Sparer det på masse arbeid. Så vi bruker litt ekstra tid når vi lager dokumenter, men igjen har du fått en dynamikk. Det skal vi ta neste gang. Når vi lager naturboken, så har vi første bok laget vi som et svært Word-dokument. 128 sider, mange hundre bilder. Det var kaos. Så fant vi på noe lurt. Vi lager hver turbeskrivelse, så hver kapittel, som et eget dokument. Ulempen er at vi må oppgi sidenummeret, men det gir vi titel på dokumentet, så fant vi. Hvis vi har en tur som går på gjennomskjellet, som starter på side 23, så kaller vi titlen gjennomskjellet sånn, .dok, eller x. Vi legger sidenummeren inn, og da vil Word vårt program generere de sidenummerne vi trenger innenfor det dokumentet. Så nå har vi 40, 50, 60, 70 sånne dokumenter avhengig av hva som bok vi lager. Så det vi gjorde så var å lage PDF av hver verden. Det var en stor jobb. Og så når jeg gikk gjennom listen, så hoppet jeg over en glemt å lage PDF, og enda vi hadde endret og så videre. Så jeg lagde en bitte liten makro, så jeg skriver. Og den går gjennom alle filer som ligger i folder, og lager PDF av dem. Så i løpet av en halvtime, automatisk operasjon, så har vi PDF for alle. Og så bruker vi Acrobat Pro, der vi kan kombinere de filene til en bok. Så der vi før brukte dagevis, bruker vi nå kanskje en time på å sette samme boken. Og den timen som nesten av tiden går maskinen og gjør jobben automatisk. Så automatikk er utrolig viktig. Du sparer tid, du unngår feil. Høynivå er viktig, sånn som her vi snakker om her, løfte ting. Da tar vi pause, da blir det forelesning på mandag.